Og den ble ganske bra omtalt I damen ditt, blant annet. Det var sånn, if you want somebody to try something else in jazz vocal, look to Norway. I'll go my way by myself, that's how the comedy ends. I'll have to deny myself love and laughter and friends. Og så fikk jeg da tilbud fra to festivaler I Europa. Jan Gabarek og jeg, vi ble invitert til Polen og Tjekkoslovakia. Prag-festivalen og Warszawa. Det også gjorde sitt til for at man ble mer kjent I Europa da. Den turen åpnet dører. Og det åpnet seg også I Tyskland. Så jeg fikk komme og gjøre konserter og TV-opptredener I Tyskland. I got your number, I know you inside out. You ain't no eagle scout, you're all at sea. Oh yes, you brag a lot, wave your arms, flag a lot. But you're unsure a lot, you're a lot like me. I got your number, and what you're looking for. And what you're looking for just suits me fine. I think one of the first things that strikes you when you see Karin on stage for the first time is that she looks a very unlikely person to be a jazz singer. She looks almost as if she's stepped in from the CEO's office of a large multinational organization and is about to cut the ribbon to open a hotel or something. And then this marvelous voice comes out, and it's quite disconcerting that somebody who looks in some way so formal has such a wonderful, relaxed and easy manner as a singer. And I think that it goes back to the fact that she didn't have the usual stereotypical jazz background, but she's in love with the music, and that comes across very strongly the minute she starts to sing. I know a place to go where I can cry. I know a place to go. Mitt første møte med USA, det var ganske fantastisk, da, for det var jo så tidlig som I 67. Og jeg hadde jo da truffet trompeteren Don Ellis, som inviterte meg til å komme over til Los Angeles og spille inn en plate og jobbe der borte. That place I'm speaking of is in your arms. Og egentlig så var det ganske spennende og litt farlig. Men jeg prøvde å forberede meg så godt jeg kunne. Og jeg ble veldig godt tatt hånd om av Don Ellis og mange musikere I Hollywood. Da. Det skjedde I Los Angeles, det var plateinnspilling. Og sang med hans nye storband, som jo var veldig, veldig spennende på den tiden. Og da holdt han på å eksperimentere med ekkomaskin og litt forskjellig. Og sa, hvorfor ikke bruke litt av det her på stemmen? Så da kjøpte jeg med meg en ringmodulator, som jeg da begynte også å eksperimentere litt med. Og Don Ellis ga meg egentlig interessen for elektronisk musikk.